Når Vilja ligger på land i Selbu, skjønner vi at hun må ha nye kjølerør. En måte å holde motoren kald på er å sirkulere kjølevæsken i rør som går på utsiden av skroget, og la det kalde sjøvannet avkjøle væsken. Noen av fordelene med et sånt system er at det ikke drar saltvann inn rundt motoren, og at vi slipper å tenke på impeller. Ulempen med sånne kjølesystemer er vel at deler av det ligger ubeskyttet utenpå skroget. Vilja har 2 sånne lukkede systemer for nedkjøling av kjølevæsken. Et i hovedmotor og et i hjelpemotor. Grunnen til at vi må bytte alle kjølerørene er at de har grunnstøtt under seilas. Vi kan ikke stole på at de holder. Det første vi må gjøre er jo å fjerne de gamle rørene. Det er en tung og langdryg jobb. Rørene er lange og er festet på mange små horisontale stålstykker. For å spare oss selv for mye sveisejobb etterpå, skjærer even av røret slik at disse festene står igjen. Se bare her. Vi er ferdig med å sandblåse styrbord side, og røret til hovedmotoren er fjernet. De horisontale stålstykkene står igjen, og så nå skal de slipes til og gjøres klare for det nye røret. Stålet må være rent for gammel maling og rust, slik at sveisearbeidet går knirkefritt. Rørene er kjøpt inn og leveres i 6 meter lange stykker. Truls sveiser på benden i enden av rørene som skal sveises på lengst forut. Akterover er benden utstyrt med tømmenippel, så her har vi skjært av det gamle røret etter bendet. Vi gjenbruker alt som er gjenbrukbart. Vi har vært oppe på dekk og festet tau som skal holde det nye kjølerøret til hovedmotoren oppe mens vi tilpasser og holder på plass, mens Truls sveiser. Det er en del frem og tilbake for å få til dette. Vi må passe på slik at røret sveises på midt på stålstykkene. Og får vi ikke til det, vil røret vri seg, alt må gjøres på nytt. Even dytter og holder oppe foran sammen med Truls, og jeg gjør det samme et stykke lenger ned på skuttsida. Det er overraskende gøy å jobbe med metall. Det er så plastisk i all sin stivhet. Med krefter og riktig verktøy får vi bent og presset rørene dit vi vil. Vi begynner å kjenne gleden over å ha en stålbåt komme sigende. Vi er klare for den første sveisen. Vi presser hardt, holder stille og holder pusten. Vi håper røret holdes riktig, og at vi slipper å skjære sveisen opp igjen. Truls er en habil sveiser og dreven med å jobbe med metall, så dette går som bare det. Det som er så fascinerende er at nå holdes dette lange stålrøret på 6 meter oppe av bare 1 centimeter med sveis i den ene enden. Det vi har lært oss når det gjelder stål er at vi må ta det stykkevis og delt. Det er en tidkrevende og tung jobb å gjøre sveisen om igjen, og da er det smart med et punktsveising først, og det er det Truls gjør. En liten centimeter med sveis mellom røret og de horisontale stålstykkene hele veien ned til enden av røret. Når det er gjort, og alt ser bra ut, legger vi på sveis i hele festestykkets lengde. Klart? Ja. Det gjenstår bare å sveise røret til det gamle bendet med tømmenippel på. Det er for trangt mellom skroget og røret til at Truls kommer til med sveiseapparatet, så da må han trikse litt. Her ser du han har kuttet bort en liten del av røret og gitt seg selv tilgang til innsiden av det. På den måten kan han sveise gammelt og nytt rør sammen. Først fra innsiden og så på utsiden med den delen han har kuttet bort. Når det er gjort, one down, free to go.